En regel ble hengt av Ku Klux Klan. Far har farget midge og spiser en banan. Guttene trykken fikk opp mot seg låret. Maria Schneider har barbert seg håret. Det siste nytt om hvem som hvem. Og hva det gjør og sier. Det tyffer vi til alt om dem. Og for under en tid. Det siste nytt om hvem som hvem. Og hva det gjør og sier. Det tyffer vi til alt om dem. Og for under en tid. Pike i kollisjon fikk rattet opp i skjeden. Brigitte Bardot blir med tigerskinn i stedet. Det siste nytt om hvem som hvem. Thank you.
centrum. Du lever som ett ludospel. Tvådimensional. Jag lever bland råd.
Söker radiatorn.
for jeg vi har. Du en rik mans playboy. Akkurat for jeg vi har. Du en rik mans playboy. Og det passer meg bra. For jeg en deilig kropp. Du en rik mans baby, akkurat for jeg vil ha. Du en rik mans baby, og det passer meg bra. For jeg en spenstig kropp, og du har mange kroker. Far din en millionær, jeg stammer fra noen munker. Du en rik mans baby, akkurat for jeg vil ha. Du en rik mans baby, akkurat for jeg vil ha. Thank you.
glass och kallt vi stannar. Jag fryser på ryggen, jag vänder på kniven. Jag fryser på ryggen med skräckslagen frit. Musikerhuset passar på mig. Paramilitärt och tjänsteregulära. Dansa utan att dansa upp på monitorerna för fan. Spänner inne i ett rum med 3000 fluer. Du är bara hård och bara ingen är som är det hållsen. Du är det här, på öjan. Sparker ut en stål och du förstår den gamla tanken. Lägger en kött. Lustbröve, rätt kött. Lustbröve, rätt kött.
chance. Men jag vägrar en chans. Spärra inte. Och då kan du så fyra man ta om det kram. Inte bara med dig i staden. Tänk på dina avsida. Inte det som är där hos en lycka dig. Men om du blir ett kör. Det är friks, det är bajna. Det är ljuden. Jag känner just nu en bättre chans. Nu en bättre chans. Nej, nej, nej.
själv. Brinner på kroppen och visar fram att det det är som att vara så ut att violett. Du är inte så mycket mot dig korrekt. Du är inte så mycket mot dig korrekt. Du är inte så mycket mot dig korrekt. Hey!
lyssnar ditt program. Det är mamma som lever, det är mamma som lever, det är mamma som lever. Det är mamma som lever, det är mamma som lever.
fast med min tights. Min vachten Und wer kommt denn? Klär mich uns am anderen Tag. Eine miese Erklärung Mach mich frei Das Ohren selbst schon Das Ohren selbst schon Die einzige Lösung Gehst du? Gehst du umher? Und ich weiß, dass die neue Wunder geschieht Nein, nein Gott wurde den Himmel und das er nicht Wunder sieht Das ist schlecht Hallo, ich habe einen Kreis davon. Oh, das ist ein Dorf. Oh, das ist ein Dorf. Eine gute.
just give me anything, anything, anything. You know, I take anything, I don't care. You know, just give me something, something. Okay, yeah. Yeah, yeah, yeah. Well, yeah, like someone with me, yeah. This makes us live in the quiet. Vi skal imidlertid ha besøk av et helt annet selskap. Det består av en uskyldig Glenn Branca som spiller gitar, og en meget skyldig Helge Gaarder som slår på stortrommet. Kjære landsmenn, kjære kvinne, kjære mor og kjære far. Ved hvert ukeskifte er det naturlig å stanse opp og spørre seg selv om man fremdeles med. Vi går nå inn i den syvende uke, en på mange måter spennende uke, men også en skremmende uke med et skremmende tall. Jeg lider ikke av overtro, men når jeg tenker på alle dere der hjemme og ute, vår konge og hele hans familie, så slår det meg at uke 6 slett ikke var så ille som man kan få inntrykk av gjennom aviser, televisjon, radio og skoleverk. Vi som sitter i utsatte stillinger, og da tenker jeg kanskje spesielt på de aktive sliterne i musikkens selvbestaltede sannhetsforvaltere, og i enda større grad tenker jeg på de til det selvutslettende, så idealistiske krypere i rockens raskeste gutter. Vi som sitter der hvor det blåser som sterkest, vi vet jo at ting ikke lenger slik de var før. Vi sparker ikke lenger så langt som før. Vi slår ikke lenger så hardt. Vi ikke lenger så syke som før. Vi ljuger ikke lenger så bra. Så la oss derfor på denne første ukedag dvele litt ved pinnsvinet, og la oss også forsøke å komme litt nærmere inn på lemmene. Det norskeste av det norske, det være seg dyr eller menneske. Rock and roll bare tull, sier pinnsvinet. Helt enig. Rock and roll bare tull, sier lemmene. De så enige, så enige. Rock and roll bare tull, sier de, og blåser i brystet og stitter med piggene. Bortsett fra at de dagen etterpå sier at nei, det det jo slett ikke. Vi har jo Bob Dylan og Rolling Stones og John Lennon og alle de andre fra kulturredaktørens barndom. Og egentlig jeg helt enig. Jeg helt enig i at ingenting har skjedd siden 1963. Det kommer heller ikke til å skje noe etter 1963, så lenge visse folk sitter der de gjør. Eller det vil si, egentlig skjer jo en hel masse. Tenk bare på Stones for eksempel, som kommer på turné, og Bob Dylan som kommer med en ny skive, John Lennon som dør, og Vidar Lund Arnesen som kommer i P2 med en hel serie over Paul McCartneys liv og levne. Og jo da, det skjer en masse virkelig spennende ting. Nei, la oss glemme alt dette nå. La oss glemme tid som en flaske med vin, ikke sant? Det i de minste bygder at nabokrangel ender med mord. Vi lever jo liksom på hver vår steinrøst da, og hiver så godt vi kan hver gang naboen går litt for ustødig ut. Jeg skjønner bare ikke at det går an, ja, å leve i snart 40 år uten å skjønne at alt i forandring, at historien kan ligne på seg selv, ja, det kan den, men den vil aldri gjenta seg selv. Går det virkelig an å leve i 40 år uten å se skjønnheten i forandring, det forførende i utvikling, det erotiske, Terje og Sissel, i at deres gamle helter vil dø og at nye vil oppstå? Jeg vet om en hel generasjon som liker å tro om seg selv at de en gang var opprørere. Samme generasjon bruker nå nesten all energi på å overbevise seg selv og andre om at alt det generasjonen etter dem har opplevd ikke betyr noen verdens ting. Gårdsdagens opprør blitt til dagens system. Stakkars folk. De tror virkelig at de ikke har noe å lære av sine barn. Ja, de blir til og med forbanna og begynner å kjefte og slå når barna sier ifra. Herregud, snakk om å gå i sine foreldres fotspor.
Først fighter de som noen helter mot de gamle, fordi de ikke fiksa den nye frisyren. Så blir de like gamle selv, og fighter like innbitt mot de unge, fordi de har funnet på en enda nyere frisyre. Og tenk det, Edda, med frisyre så mener jeg ikke frisyre. Nei, jeg mener kanskje en ny klesdrakt, en ny musikkdrakt, en annen erfaring kanskje. Ja, ja, sånn kan det gå. Tida løper forbi de fleste av oss, vet du. Men vi har ingen grunn til å fortvile. For i uke 7 kommer jo englene fram slik det så skrevet. Jeg blir da den første, og siden følger de 6 andre. Vi skal bryte hvert vårt seil, vi skal blåse iltert i hvert vårt sure horn, og til sist vil dyret komme. Det vil si, dyrets tall er jo 666, og den trenden er jo allerede passé, så på den 7. ukes siste dag kan egentlig hva som helst skje. Men uansett hva som måtte komme, møt det ikke med forakt. For nå snakker jeg ikke lenger om lektor Tørdal, jeg snakker ikke lenger om Bjart Marjerde, Tore Olsen eller Dagblad. Dette ingen ny time, og jeg velger derfor nå å holde kjeft. La meg bare få ønske dere alle en riktig god og ny uke, og vær endelig på vakt. Kanskje Tore synes det var style i det her? Kanskje Terje synes det var jazz? Kanskje Fredrik synes dette var det helt spesielle? Kanskje var det punk? Kanskje var det freebag? Kanskje var det tradd? Kanskje var det fleip? Følg med, og vær ready og klar på røysa di. Vi lever i hver vår rute i Ludo og Sjakk. Jeg hevner første steinen, og du vil sikkert palme de neste 10. Sieg heil! Helge Gårder var det som var innom her med et par meldinger til navngitte personer i en herværende hovedstadsavis. Og som om ikke det var nok, så fikk han slippe til med nylaget musikk. Vi hørte Arbeid og fritid hentet fra en kommandes soloplate, og den har arbeidstitelen Panserkrysseren Potemkin.